Hei, nå nylig har vi på RHAB møtt ledergruppa for habiliteringstjenesten i Midt-Norge. Vi har snakket med dem om fremgangen med brukerundersøkelsen som etter planen skal brake løs til våren. Der vi foreslår at en workshop med habiliteringstjenestene og brukerrepresentanter, det er en felles digital undersøkelse for HAVO og HABU, som er basert på en modell fra St. Olavs. Ledergruppen bidro med verdifulle innspill til praktisk gjennomføring, inklusjonskriterier og innsamling av demografiske data. Neste steg blir nå å ferdigstille spørreskjemaene for HABU og teste dem i en pilot med barn. Og snart skal også undersøkelsen fremlegges for sikt. Og etter jul skal vi gå i gang med å utvikle prosedurer for rekruttering av brukerne. Og vår mål er at datainnsamling skal starte til våren, og så kommer det flere oppdateringer snart. God jul fra oss i RHAB!